Umerkede gjenstander blir konfiskert. Robert Stoltenberg hadde stor suksess med humorserien Borettslaget, der Roy Narvestad hadde en av hovedrollene. Sykla skal ikke stå der! Mange år har gått siden Borettslaget var et fenomen. Og den virkelige sannhet viser seg å være at det ikke er Robert Stoltenberg som er Roy Narvestad, men at det er Roy Narvestad som er Robert Stoltenberg. Narvestad hadde lenge lyst til å lage en komiserie om borettslaget sitt, men fikk avslag fra samtlige TV-kanaler på grunn av manglende evne til samarbeid. Det var da jeg fant opp karakteren Robert Stoltenberg. En slags krysning mellom Robert Redford og Jens Stoltenberg. Robert Stoltenberg. Og han skulle da være en hyggelig, imøtekommende, litt sånn virrete fløtepuss. Narvestad har strukket seg langt i å bli Robert Stoltenberg. Det er ikke bare håret, det er jo liksom alt da. Å gå rundt og verre han der Stoltenberg. Han har til og med anskaffet en samlivspartner. Robert Stoltenberg strålte på den røde løper med sin kjæreste Christian. Ja, Ola Mo heter han i virkeligheten. Han er skuespiller på Oslo Nye. Ikke spesielt god heller. Hver dag må Narvestad gå på jobb i NRK som Robert Stoltenberg. Hei. Noe som er både fysisk og mentalt krevende. Det hender jo at jeg detter ut av rollen som Robert, for det er jo så mange idioter der ute. Hei, Berit. Takk for sist. Du, hvor kom du fra nå? Snike foran han, og du må jo være litt grann på han, når du ser at hun flyr foran deg. Derfor har jeg laget meg en sånn liten liste, da, for å minne meg selv på hva ville Robert gjort. Være grei. Hun der ser så uskyldig ut, men så er det jo rene omenen. Være høflig, være tålmodig, rose medmennesker. Nei, men gure malla, beklager altså. Vet du hva, jeg bare tuller, jeg bare sovet litt dårlig. Altså, det er fryktelig krevende å spille han der Robert Stoltenberg hele tiden. Hei, Marte. Hei. Herregud, du synes så fint du er da. Tusen takk. Altid så stilig på håret. Er det nytt i syre? Ja, det er nytt. Veldig, veldig fint. Du vet hva? Hæ? Det er så dumt at du spiller på det andre laget, for jeg tenker liksom... Du vet aldri hva som kunne ha skjedd. Nei, mener du det? Ja. Mener du det? Fader, altså. Jeg elsker jo damer. At jeg kunne være så idiot å gjøre den Robert Stoltenberg-karakteren så skjev i skjøyta. Hei, hei, Robert! Hei, hei! Robert Stoltenberg er blitt et fengsel, og jeg sitter der på livstid.